telefonen har blivit mye mer, det blir en datamaskin. Den mye større, den mye lett, den har stor skjerm, lett for å knuse. Så dyre så telefonen så lønner det seg å reparere for eksempel skjermen. Samtidig så har det blomstret opp et veldig marked for leverandører av originale deler fra fabrikken. Kina, alt kommer jo fra Kina. Og uoriginale deler. Hva relasjonen mellom priser og kvalitet? Altså det jo to ting. Det ene, du har du kan bruke som jeg sa, så jo markedet for produsenter. Altså det lønner seg å produsere en uoriginal skjerm med dårligere kvalitet som koster mindre å lage, derfor kan man selge den billigere. Kunden vil kanskje ikke merke forskjell med en gang. Og det å men man tjener like mye penger på det, ikke sant? Så det fristelsen jo stor da for å i og med at det en ganske lett jobb og veldig mange kan klare det. Derfor så spretter jo opp reparatør sjappa på hvert gatehjørne.